Hvordan arbeider kirken for å forebygge seksuelle overgrep? Hva skjer hvis noen rammes av overgrep? Dette får du svar på i det nye e-læringskurset «Sammen mot overgrep» som nå publiseres på katols.no. Søster Carolina og Eva Vivan har sammen utarbeidet kurset. Hvorfor et slikt digitalt kurs? Ja, fordi vi synes at vi vil nå flere, det vil si også de som sitter hjemme og lurer på hva forebygging er. Så det er ment for å kunne klikke seg gjennom hjemmefra og få informasjon om alt det som skjer i forebygging. Kirken har nedlagt mye arbeid mot overgrep de senere år. Og noen spør seg kanskje, er det virkelig nødvendig med flere kurs? Ja, det er nødvendig. For det første så vi må være forberedt. Vi ønsker ikke brann, men i tilfelle så må vi ha brannslukningsapparat. Og sånn er det også med forebygging. Sånn at vi må være forberedt. Og for det andre, dette temaet forsvinner ikke, dessverre. Hittil så snakker man om dette og lager rapporter i Europa og Amerika. Men verden er mye større, og det kommer dessverre mer. Og for det tredje, vi er forpliktet. Både FBAV-en og biskopene våre. Det nye e-kurset har en bred målgruppe. Både de geistlige og lekfolk, for alle dem som vil vite mer, for alle dem som vil sjekke hvor mye de allerede vet, for de som vil hele tiden holde seg oppdatert. Søster Carolina og Eva er klar på at forebyggingskurs ikke bare er for prester. Alle som er involvert i arbeid for kirken skal ta kurset, for det er mye å lære. Man lærer sikkert begreper, man lærer rutiner, regler, samtidig som man får forhåpentligvis svar på hva skal jeg gjøre, når skal jeg reagere, og til hvem kan jeg komme for å få hjelp. Kurset er lagt opp i flere spennende deler. Altså, først får du en del informasjonsdeler, fulgt av med quizzer, som du kan sjekke at du vet det som man skulle vite. Så er det en del konkrete eksempler og tips angående arbeid på menighetsplan. Og så kommer også en del cases til samtale og omtanke. Og de er ganske viktige i våre flerkulturelle menigheter, hvor vi ofte mangler felles språk og ikke minst kroppsspråket. Til nå er kurset kun blitt tilbudt fysisk. Og mange har hatt glede og nytte av det. Selv om e-læringskurset nå lanseres, vil du fortsatt kunne invitere søster Carolina til tradisjonelt kurs i din menighet. Absolutt, vi skal ikke slutte med det. Jeg skal rundt inn i menighetene, fordi egentlig, som jeg nevnte i starten, altså, det er slik at det er for alle, men for de som er involvert i våre menigheter, de som er ansatt i våre menigheter, de er forpliktet til å ta fysisk kurs, fordi fysisk kurs gir et bevis på at man er skolert i alt det som gjelder forebygging. Eva Bivan var kirken i Norges første forebyggingsrådgiver. Hun har skaffet seg verdifull erfaring som hun gjerne deler med menighetene. Det er et par ting. Det ene er at dette er ikke en engangssak. Det er ikke noe å bare ha det en gang. Man må repetere, man må få påfyll. Men mer generelt sett, som man sier at forebygging, det betyr at man må ha åpenhet, man må ha kunnskap og man må ha ansvarlighet. Man må ta ansvar på det som skjer, og spesielt man må ta vare på de som er krenket. Så da gjenstår det bare å invitere alle til e-læringskurs. Prøv, klikk deg gjennom, da får du svar på de spørsmål du kanskje lurer på. E-kurset «Sammen mot overgrep» publiseres nå på katols.no og er åpen for alle. Det tar ca. 1 time å gjennomføre kurset, som inneholder konkrete eksempler på situasjoner som kan være vanskelig å håndtere. I tillegg har søster Carolina og Eva laget et par korte quizzer, slik at du kan sjekke hva du har lært. Lykke til!